frykt sprer seg. Men det gjør heldigvis kjærlighet også. And I feel life for the very first time. Love in my arms and the sun in my eyes. I feel safe in the 5 a.m. Vi ikke best på det. Jeg bød. Ok, vi bød. Du tror på alle leser, eller evolusjonsteori, eller parallell univers, så det. Det bare en ting, egentlig. Hva det? At livet